Og så ga The Beatles ut Strawberry Fields Forever. Plutselig virket speiding som noe ordentlig tøys. Jeg droppet skog og mark og valgte narkotikamusikken. Jan Friis er en nabo, en gammel kollega, en kødd. Noen ganger når han var journalist, hvis du ikke fikk gode kritikker, så syntes du ikke Jan Friis var noe leit. Men nå i ettertid så må jeg si at vi har et veldig godt forhold. Vi er jo naboer her nede i Omtien. Jan Friis for meg er en legende. Og jeg har drømt en gang om å bli både kjent og popstjerne. Og en av de første som på en måte virkelig gjorde det for meg, var faktisk Jan Friis i 1975. Så gjorde jeg mitt første riksdekkende intervju, og det var Jan Friis fra Det Nye som omtalte da det østlandskjente bandet Triplus. Jeg har skrevet om min vei til journalistikken, og den heter noe så upolitisk korrekt som Neger i Gudbrandsdalen. Jeg fikk min første skrivemaskin da jeg var 12. Merkelig nok ble den ikke involvert i mine første journalistiske fremstøt som skjedde omtrent samtidig i form av noen små håndskrevne og håndtegnede aviser. Proffen, som kom i to eksemplarer, takket være blåpapir, iblant hyppige flere om dagen, iblant sjelden med opphold på en måned eller to. Over et tidsrom på 1,5 år, første artikkel, hvordan skal det gå med Ringo? Han skulle bli far, og det var jo skremmende. De siste utgavene var endelig maskinskrevet og i A4, men på det tidspunktet var jeg godt lei og hadde de betente tankene mine helt andre steder. Jenter, hvor grus og deilig og så uoppnåelige for stotterende, nervøse, febrilske meg. Skrivemaskinen ble overtatt av den himmelropende tenåringspoeten som skrev tekster til ikke-eksisterende popsanger som han riktig nok forsøkte å komponere på en veldig hardt strenget kassegitar. Høydepunkt, protestsangen The Tramp with his dirty hat og det hemgjerrige mobbeofferets krigsrop If I could be king. Så ble jeg forelsket. Det var for så vidt ikke noe nytt, men i løpet av noen måneder, den sommeren jeg fylte 18, ble det gjengjeldt. Plutselig hadde jeg forbigående fri tilgang på sex. Det var så godt at jeg bare ville ha mer, noe hun dessverre ikke satte særlig pris på. Jeg drev det så uverdig langt at jeg forsøkte meg mens hun sov. Det ville hun selvfølgelig slett ikke ha noe av, og så fikk jeg sparken. Det var et sjokk. Min første kjæreste. Min første tilgang på sex. Og da høsten kom, var det allerede over. Nå gjorde skrivemaskinen comeback. Jeg forfattet bannbuller, smedeskrift, bunnløse sorgutbrudd, rasende brev. Maskinen snatret som en tofingers mitraljøse på gutterommet. Din tid kommer, din jævla fitte. Essensen av mitt forfatterskap den høsten og vinteren. Tid leger ikke all sorg, men den visker. I hvert fall det verste ut. Journalisten i meg ventet tilbake. Det skjedde nøyaktig samtidig med at jeg kom på kamp med de mest sentrale autoritetene i min verden, skolen og foreldrene. Jeg sluttet på dagen og ble kastet ut hjemmefra. Et perfekt utgangspunkt for sint opprørsk journalistikk og poesi. Slik gikk det til at redaktøren, den blivende røde bauta i Bærum, Stein Stuge, slapp rabulisten Friis til i skoleavisen Nadderusk. Side opp og side ned, med maoistiske utbrudd, bråkjekke betraktninger, noen famlende kjærlighetsrester fra den magiske sommeren, og selve smedediktet «Jeg lever», som med sine livstrette betraktninger over en tenåringsgutts nikjedelige hverdag, inneholdt veldig stygge banneord, blotting på Karl Johan og Gud forbyde onani. Rektor måtte holde seg fast i skrivebordet sitt da jeg påberopte meg uttrykks- og pressefrihet og nektet å fjerne diktet fra avisene. Han på sin side nektet oss å selge avisen på skolens område. Hvorfor måtte du gjøre dette mot meg, Friis? Jeg går jo av til våren, var hans siste ord til meg. Det gjorde ikke inntrykk på et hjerte av lær, beruset av smaken på pressens makt. Ordentlig journalist skulle jeg ikke bli før 2 år senere som frilanser i Arbeiderbladet. Min far ordnet kontakt. De trengte en til å skrive om popmusikk. Bukken til havresekken. Skrivemaskinen og stereoanlegget lyste av febrilsk forventning.
Jørn Storeng het sjefen. Han mønstret meg gjennom tung sigarettrøk. Skeptisk. Vi må teste deg, sa han. Vi sender deg på en jobb, en konsert. Du skal skrive en konsertanmeldelse og et kort intervju med utøver. Det svimlet for meg. Hvem kunne det være? Skulle jeg få møte kanskje Deep Purple eller noe? Aulan, sa Store. Aulan i morgen. Ruth Rees, Negro Spirituals. Skriv om konserten og intervju henne. Så ga han meg viktig bakgrunnsinfo om damen og hennes tilknytning til Gudbrandsdalen. Fredag 23. mars 1973 var jeg på min aller første jobb som pressemann. 20 år og skrekkelig nervøs. Der nede på scenen sto en stout dame og sang spirituals, akkompagnert av en herre på klaver. Jeg skulle skrive om dette. Jeg hadde ingen referanser. Ruth Rees har en vakker og klar stemme som er en ren nytelse å lytte til, skrev jeg. Etterpå var det intervju. Jeg kunne ikke begripe at det var mulig, men Storeng hadde vært klinkende klar da han ga meg bakgrunnsinfo, så jeg åpnet mitt aller første intervju som ordentlig journalist med følgende spørsmål. Hvordan var det å vokse opp i Gudbrandsdalen som neger? Ruth Rees så forbauset på meg, så kom det forsiktig. Jeg er fra Chicago. Her skulle jeg tatt signalet og bråjustert, men nei da, urutinert og fortsatt sikker på at sjefen ville meg godt, insisterte jeg. Men så flyttet du til Gudbrandsdalen og vokste opp der som neger. Hadde du bunad? Det heter å bli døpt, og så var jeg journalist. Jeg ville aldri finne på å stoppe Jan når han snakket om Beatles. Jeg har jo sittet hjemme hos Ron Myhre og Steinar Fjell og så videre. Og når vi trenger svar på musikk, så tar jeg jo bare ringer til Jan og sier når var det de ga ut den og den platen. Jeg er glad i musikken til Beatles. Jeg er glad i mange andre også. Men jeg har egentlig ikke så veldig sterkt forhold til hvem som var reservebassist på andre utgaven av den plata som var på B-siden av den låten jeg kjenner. Der er jo Jan Friis rett og slett en nerd. Det var vel et par av de Zetmus-platene som ikke fikk akkurat for mye åtgaum, for å bruke det ordet der. Så og da var det jo han og hans kollega Lars Keilhaug som kanskje var ledere av antifanklubben vår. Sommeren 1973, jeg hadde kjæreste, vi bodde i en toroms på Majorstuen, og jeg fikk alle plater jeg gratis, og det var mange. Jeg var nemlig musikkanmelder i selveste Arbeiderbladet, vel, kanskje ikke så selveste lenger i 1973, for avisens opplag stupte, og allerede et år senere skulle jeg bli satt på dør, men det visste jeg jo ikke da. Jeg hadde verden for mine føtter, 21 år gammel, fri tilgang til sex og rock, frikort på klubbsju og penger i lommeboken. Kameratene mine unnet meg ikke det uten videre. De måtte jo kjøpe platene sine, og livene deres startet grytidlig hver morgen på Blindern. De måtte tidlig opp, jeg sov lenge. De levde på studielån, jeg tjente egne penger. De leste om stjernen i avisen, jeg møtte dem ansikt til ansikt. Min første sommer som journalist. Arbeiderbladet brukte meg ikke bare på musikk. En av de første og største stjernene jeg intervjuet i starten var selveste Kjell Halving. Hjemme på terrassen hans mellom Lysaker og Jar, en solblid junidag. Jeg ble servert kaffe. Halving, charmerende, og jeg starstruck. Selv om jeg nok hadde forventet at han hadde lignet litt mer på Vesternhelten, eller snarere min forestilling av ham. Halving hadde feil øyne. De var litt utstående, og stemmen ikke riktig så malmfull som jeg hadde håpet, snarere litt skingrende. Ikke beveget han seg påtagelig kattemykt og varsomt heller, dessuten var beltet tomt for revolver. Men han røkte, noe skikkelig også. Og siden jeg var genert og nervøs, ga det meg en kjærkommen inngang til intervjuet. Vi kunne snakke om sigarettmerker mens vi røkte. Og slik kunne han fortelle historien alle kjente, men som jeg gjerne hørte en gang til, mens jeg febrilsk forsøkte å pønske ut noen glupe spørsmål. Louis Masterson, Leo Manning, Lee Morgan, Kjell Halvings pseudonymer, alle med initialene LM, etter sigaretten LNM. Halvings favoritt da han var ung og fersk i revolverfaget. Hva Halving ikke visste, var at den unge, bustede journalisten forgudet Morgan Cain-bøkene og ventet på hver nye utgave,
med samme sug av andpusten forventning som han tidligere hadde ventet på de nye Beatles-platene. Jeg slukte bøkene i en setting. Zopp, ferdig. Men det kunne jo jeg ikke si. Og for Halving forsøkte jeg å fremstå som profesjonelt skeptisk. Han skulle være det i 1973. Jeg stilte spørsmål om kvinneundertrykking, kjønnsfasism, voldsforherligelse, med en påtatt, men politisk korrekt forargelse, som han selvfølgelig ikke greide å ta alvorlig. Jeg har aldri vært noe god til å være politisk korrekt. Og selvsagt, jeg fortsatte å kjøpe Kane to the bitter end, helt til den siste jakten i 1982 og forbi. Hele serien hadde jeg, alle i første opplag, ikke i mint condition riktig nok, for jeg hadde forsket meg gjennom hver eneste titel mangfoldige ganger. Ja, jeg sier forsket. Det var viktig å ha et alibi for Kane-fascinasjonen og for min relativt radikale omgangskrets, og forskning er det vanskelig å kritisere. Den er fribrent. Forskningen gikk ut på at jeg noterte hvor Kane hadde vært, hvor mange han hadde drept, og hvor mange kvinner han hadde nedlagt, med navn om mulig. Disse meget viktige opplysningene var sirlig notert på nest siste side, altså på innsiden av permen i hver enkelt bok. Så kunne man lett finne informasjonen når man skulle forske videre. Men så røk jeg på en lei ekteskapskonflikt. Jeg måtte bo hos venner og bekjente inntil jeg fant noe eget. Mens dette pågikk, lot min nybakte ekskone meg oppbevare plater og bøker og slikt i kjelleren hennes. En dag, et halvt år eller så senere, kom jeg for å hente alt sammen. Da var pappesken med Morgan Kane borte. Hvor er Kane-bøkene mine? De cowboy-bøkene? Nei, det var da virkelig ikke noe å samle på. De har jeg kastet, sa hun. Slik ga min ekskone verdensvitenskapen et fatalt nakkeskudd. Hun hørte ikke hulket, for det var inni meg. Inni hele meg. Jeg hører det faktisk ennå. Ja, altså komiker og komiker, hvis i hverdagslivet så er han jo en, som vik som helst ellers, en mann som er nøttern og har grei på det han prater om. Men han har jo dette her at han kan slå over til å være veldig underholdende. Så det er liksom to sider med han, litt avhengig av hvilken situasjon vi er i. Forholdet hans til Beatles er jo kanskje litt sykt. Altså, man har jo skrevet én bok om Beatles, og nå fortsetter han med en til, så vidt jeg forstår. Og det er jo å skrive på den nå, og det blir jo veldig mye for en mann da. Altså, jeg har vært Cliff-fan. Jeg tror ikke jeg hadde kunnet klare å skrive en pamflett en gang om Cliff Richard. At det er hans forhold til Beatles. Det er til gode for oss andre som da kan hente opplysninger som et leksikon, men det er jo ganske nerdete og for meg helt umulig å forholde seg til. Jeg tenkte jeg skulle ta en til før vi går i matkø. Et stadig tilbakevendende problem. Jeg har i hvert fall hukommelse som en sil når det gjelder navn. Jeg husker aldri hva folk heter. Det er ganske rart, for da jeg skrev boken min om The Beatles, Beatles og jeg, så husket jeg navnene, fornavnene i hvert fall, på samtlige som jeg hadde med å gjøre i hele oppveksten. Frem til jeg var blitt oppe i gymnasiet, men etter det så husker jeg ingen. Hva er det du heter igjen? Tror du? Ja. Jeg var aldri Beatles. Og du havner i litt, hva skal jeg si, for litt vanskelige situasjoner av og til, litt pinlige situasjoner når du ikke husker hva folk heter. Så her, dette stykket har jeg kalt, hva heter jeg da? Jeg husker navnene på nesten alle jeg krysset sporene til i gutteårene og puberteten, men navnene på dem jeg traff eller ble kjent med senere er forsvunnet inn i erindringståken. Jeg husker ansikter, men skremmende få navn. Det er pinlig, fordi jeg er sånn semikjent at mange forbinder meg med det nye vi menn og eller herreavdelingen. Har folk jeg treffer igjen en knagg å henge ansiktet mitt på, de husker hva jeg heter. Desto mer arrogant fremstår jeg for dem når jeg ikke husker hva de heter, men jeg har jo ikke noen knagg til dem.
Å skylde på alderen fristende, men det blir så stakkarslig. Dessuten det ikke sant. Jeg har slitt med det samme problemet siden jeg var i 20-årene. Hei, er det Kjell, sier kanskje Kjell, og pumper neven min opp på det, så snur jeg meg for å hilse på Else. Og en time senere, på den samme festen, har jeg en hyggelig prat med... Var det Kjetil? Knut? Kjell er forsvunnet puff ut av hodet. Vi snakker sammen, vi ler, og hele tiden gnager det i hjernen. Hva heter han igjen? Hva heter han igjen? 30 år senere går vi kanskje på hverandre i en forretning. Gjenkjennelsen er umiddelbar, men jeg er i trøbbel. For jeg husker hverken hva han heter, eller hvor jeg har ham fra. Og hvis min kone, eller en annen bekjent som jeg faktisk husker hva heter, dukker opp, er det jo min plikt å introdusere Kjetil Knut for henne. Og henne for ham. Og så må jeg finne på noe akutt, som et eksplosivt hosteanfall, akkurat da jeg har sagt, dette er... Det passet veldig bra, for jeg var klar for et lite hosteanfall. Og håpe at de ordner opp i resten selv. Da Finn Bjelke og jeg hadde lanseringsfest i forbindelse med utgivelsen av boken vår Gyldendals gode gutteguide, traff jeg på en kar som satt i barn. Jeg gjenkjente ansiktet, og han smilte fra øre til øre. Men hvem var det? Han må ha sett det ørlille glimt av panikk, for han sa, kjenner du meg ikke igjen? Hvorpå jeg i blind angst satset på at det var en gammel klassekamerat fra folkeskolen. Jeg hadde invitert noen av dem. Og utbrøt med stor begeistring, Stein, jeg husker av deg! Mannen fikk et melankolsk uttrykk i ansiktet og sa stille, nei, det er ikke Stein. Vi traff hverandre på et møte for en måned siden. Det er jeg som laget forsiden på boken din. Dette er faktisk en sann historie. Min aller verste opplevelse skjedde i høst. En gammel bekjent, jeg husker ikke fra hvor, ropte, hei han! Det var lenge siden! På åpen gate. Det var bare å hoppe i det. Jeg heiet tilbake og mente at ja, det var det sannelig. Og så snakket vi, og snakket vi. Rundt grøten. Jeg ventet på at han skulle gi meg et ørlite hint om hvor vi hadde hverandre fra. Og han antagelig helt bevisst med en gryende mistanke om at jeg slett ikke husket hvem han var. Det er grenser for hvor lenge man kan holde en slik samtale gående. Og den begynte ganske riktig å gå litt ukoselig på tomgang. Da mannens kone dukket opp. Katastrofe. Han introduserte oss for hverandre, og nå så jeg ondskap i blikket hans. Hun ventet seg smilende mot meg akkurat i det en buss stoppet og slapp passasjerer ut. Hvordan ble dere kjent med hverandre, sa hun nysgjerrig, men vennlig, mens passasjerene dultet utålmodig borti oss. Hun så på meg, det var jeg som måtte svare. Den ondskapsfulle mannen hennes ventet spent. Det sto om sekunder, og jeg grep begjærlig den eneste sjansen jeg hadde. Herregud, bussen! Beklager, jeg må ha den bussen! Veldig viktig møte! Jeg kastet meg på akkurat i det dørene gikk vesen igjen, og av sted hoppet vi fra Majorstuen til Marienlyst. Det eneste som manglet var billettkontroll. Jeg valgte småveiene da jeg returnerte mot Majorstuen og bilen min i det øsende regnværet. Angsten for å bli oppdaget gjorde meg skvetten, og så sideblikk vaktsom at jeg presterte å plumpe også. Det var en sånn dag, og ganske riktig, i det jeg måtte stoppe for rødt i Majorstukrysset, oppdaget jeg dem og de meg. Midt i fotgjengerovergangen gikk de, og der satt jeg søkkvåt i bilen, mannen som sprang på bussen for å nå et viktig møte for litt siden. Jeg ser ingen annen løsning på dette enn at det innføres påbud om bruk av navneskilt. Da slipper man også sånne sjofle typer som kommer bort og sier «Hei!» Og som når du kanskje litt forvirret har sagt «Hei, tilbake!» følger skarpsindig opp med «Du husker ikke meg, du!» som er ubetenksomt nok besvares med «Selvfølgelig gjør jeg det!» hvilket rydder grunnen for den dødelige avslutningen. Hva heter jeg da? Det eneste som duger etter det er en revolver. Påbud om bruk av navneskilt, altså. Gi freden en sjanse. Jan står en hel kveld og forteller om seg selv. Hvem er Jan for deg? Min kjære mann. Ja. Ja. Kan du utdype? Hva slags mann er han? Snill og ja, ansvarsfull.
får lov å få det skrift. Du setter ikke noen grenser for den. Du sier ikke at dette synes jeg er litt røyt. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes jeg alle hans artikler eller skrevet er veldig mye livskrede og ting som er humor. Det er viktig for meg at jeg ikke setter andre mennesker i forlegenhet. Det vil du vel også se hvis du leser med noen som Beatles og jeg, hvor alle menneskene som nevnes er jo virkelige mennesker, og det er deres egne navn. Jeg setter meg ikke i forlegenhet, jeg har respekt for andre mennesker, men jeg synes man kan godt tøyse litt med, det er ingenting man ikke kan tøyse med. Man kan også le litt seg selv. Ja, det er veldig viktig.